Alright, så nattvakten Nordvind er tilbake med Five Nights at Freddy's 3. Og vi har spilt ferdig ena, vi har spilt ferdig troa, nå skal vi gå over til, nå er vi til på trea. Og neste uke så skal vi gå over til fire, så vær sikker på å huske på å følge med neste uke. Men uansett, jeg er klar som bare det, til å spille mer av Five Nights at Freddy's. Ok. Så vi er tilbake på det pizza-shoppet her igjen, selvfølgelig. Nattvakta tilbake, ja. Da kommer alt opp til liv. Da vekkes alt opp til liv. Ok, så hva den nye featuresen innspillet her nå? Klikk. System restart menu. Ok. Hva skjer nå? Er det system her, kanskje? System restart? Ok, vi må restarte her, kanskje. Ok. Det sa veldig masse. Her er den, ok. Nice. Her er den, her ser vi masse ting. Kan vi slippe noen sånn lommelykt? Det kan vi ikke, nei. Play audio. Kan vi spille det? What? Map toggle. To seal a win, double click to win cam button. To see, ok. Jaha. Ja vel, da sealer vi den her da. Sånn. Da blokker vi ut den her, så de ikke kommer seg gjennom der. Det er positivt. Ok, men skal vi se nå. Hvor har vi kompisene våre sammen? For jeg har savnet virkelig kompisene våre. Ok, vi går på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og ingen av kompisene våre er her. Ok. Ingen av våre kompisene er her i... Og i dag, ser det ut som, det kan godt være at pizza party ikke har startet enda. Gå bare kjapt det, man. Nå ser vi noe mystisk. Ikke sikker på om vi ser noe mystisk heller, men... det er alltid sånn skikkelig hype når jeg spiller også. Jeg digger virkelig Final Fantasy. Det er en dritkul serie og spill. Av et slags spill. Skal vi se nå. Fikk jeg litt Snapchat her også. For alltid Snapchat, jeg. Hele tiden. Konstant. Nei, men det er koselig. Tusen hjertelig takk for dere sender meg Snapchat, det må jeg virkelig si. Ok, oi, nei, jeg skulle ikke si hei, skal jeg ikke si. Jeg vet ikke hei til noen da, hva er exiten? Kanskje jeg skal høre på en jævla som snakker i telefonen i stedet for, kanskje. For han sier masse rart. Han sier mye rart. Mye rare ting. Det er så kjellig her når de ikke kommer heller, når de ikke er klar for pizza-party. Pizza-party! Kan vi jo klikke på noe her, kanskje? Nope. Så, klokka den er jo 5 allerede. Den er liksom 5 at midnight. Og det er ingen der. Altså, kanskje jeg må missa på dagen når det skal være pizza-fest, eller? Kanskje det? Det er jo ingen som gjør da. Se her. Ja, se her. Vi er ferdige med første dag allerede, og det kommer vi, det så ingen heller. Vi så ingen heller, vi kommer første dag liksom. Skjønner jeg, nei, jeg forstår ikke det. Det er liksom, det kommer første dag allerede, det. Og... Det kommer ingen. Hva er det for noe? Dobbelt V. Åh, jeg vil ikke... Ok. Hvor skal vi nå da? Hvor er det her kanskje? Vi går til venstre. Follow me. Ok, jeg skal... Tydeligvis følger etter et monster. Error. Ok, vi skal tydeligvis ikke følge etter den. Ja, skit nå, vi kommer oss andre natta. Jeg er fornøyd da, egentlig. Jeg er fornøyd. Ok, han sier i alle fall noe snorlig, ass. Han er glad i å snakke på telefonen, han er kissen. Han er glad i å snakke på telefonen. Ok, så nå tydeligvis hadde han her... Nå hadde han tydeligvis hastverken her. Nei, nå altså.
Nå spiller jeg om andre ting som jeg ikke ville ha med meg. Jeg vil si egentlig masse ting som ikke jeg egentlig vil høre eller noe da. Jeg vil egentlig ikke på noe, kan jeg si. Han sprang forbi! Gå vekk! Hva som skjer? Jeg skjønte ikke hva som skjedde. Jeg vet ingen annen som skjedde. Det var bare jævlig creepy og spuke som bare det. Ok, nei, men vent du, jeg må få si tusen takk for å stå over sånn her. Gleder til neste uke, for da skal jeg spille Final Fantasy 4. Jeg håper at det blir et skikkelig skummelt spill også, som er sånn mye skummelere enn det her, for det her trodde jeg var det. Jeg vet ikke om det var så skummelt spill her. Det var egentlig bare snort, egentlig. Så må jeg si tusen takk for å stå på vinnene her. Dere får ta og skrive en tommel opp, dere får ta og kommentere, så får dere abonner, så snakkes i morgen med en helt ny video. Ha det bra.